Skål! Jeg er Håvard The Real Deal, og jeg har sett Sonja. Det er ikke den filmen som står på bak her. Det er en annen film som hun har spilt i, for hun var en skikkelig Hollywood-stjerne. Starring Sonja Henning. So radiant. So beautiful. Sonja er en film om Sonja Hennings liv. So you're telling me America wants to see the girl next door again? Den er regissert av Anne Sewitsky, som har regissert filmer som Sykt lykkelig, Jørgen pluss Anne er lik sant, og TV-serien Helt perfekt. I rollen som Sonja har vi Ine-Marie Willmann. Hun er relativt ukjent, men hun er faktisk med i Jeg reiser alene og i TV-serien Det tredje øyet, som gikk på TV2. I andre roller har vi Verlene Kane. Hun er amerikansk. Vi har Eldar Skar, som spiller broren. Han spilte også i Okkupert. Og vi har Pål Sverre Hagen, selveste Thor Heyerdahl fra Stavanger, som spiller Nils Onstad. Sonja er en film om Sonja Hennings liv. Sonja er vel en av de største, og i hvert fall den første store norske Hollywood-stjerna. Hun begynte som kunstløper og vant flere OL og VM, tror jeg. Og ikke nok med det, hold dere fast, hun kjente Hitler. Etter hvert så konverterte hun karrieren sin om til Hollywood-stjerna. Is it like that? Every day. Og i slutten av livet så var hun en kunstsamler sammen med mannen Nils Onstad. Og de har et kjempekjent kunstgalleri i Oslo. Og hun var nok det som vi i dag kaller en narsissist. Så her får vi en personlig skildring. Vi får en del god norsk historie. Vi får mye gammeldags med en fin glamour. Og vi får et innblikk i hvordan det er å være stjerne, men allikevel litt ensom. Det som fungerer i denne filmen, det er blant annet musikken. Jeg begynner med det, for jeg er jo veldig opptatt av musikk. Den er jo faktisk ganske moderne. Den er ikke gammeldags, og så du skulle egentlig tro. Så den gir et veldig moderne lydbilde, og det fungerer veldig bra, synes jeg. Det tror jeg også fungerer veldig godt for yngre seere som har lyst til å se denne filmen her. Kanskje ikke alle de gamle synes det var passende, og kanskje litt støyende høyt, men musikken funker bra selv om det her er jo fra veldig lenge siden. Den er liksom, ja, den gir oss et inntrykk av at hun faktisk var en kjempestor Hollywood-stjerne, jo noe hun er. Og det hadde nok ikke gammel musikk klart å gjøre, tror jeg. En annen ting som er veldig, veldig bra i denne filmen, det er scenografien og koreografien her. Dette har de nok jobbet veldig, veldig mye med. Ine-Marie Willmann er virkelig god på skøyte. Det er klart, hun har nok en stand-in også, men dette funker veldig bra. Generelt så har jo norsk film kommet seg enormt mye på de tingene der de siste 10 årene. Hadde dette kommet for 10 år siden, så hadde vi ikke trodd våre egne øyne ved hvor bra det her var, altså. Men nå som årlig får norske filmer så ser fantastisk bra ut, blant annet Morden i Kongo, Kon-Tiki, Den tolvte mann, Skjelvet og Burning. Så norsk film, det står teknisk ikke tilbake for Hollywood-film. Sonja sin hovedkarakter fungerer også for så vidt. Hun er et mysterium, og det var hun nok også. Og det er jo for meg enda etter jeg har sett filmen. Jeg kunne tenkt meg å bli enda mer kjent med henne, selv om hun er en interessant karakter, men jeg kommer liksom ikke helt inn på henne. Og da kommer vi over på de tingene som ikke fungerer. Og det er den hovedrollen. Jeg synes den hangler litt og ikke helt der. Hun snakker litt sånn tulle-engelsk, og det kan godt hende at Sonja Hennie ikke snakket veldig godt engelsk, men her i filmen så blir det sånn, det tar meg litt ut den engelsken hennes. Og jeg tenker litt på den diskusjonen rundt Lykkeland, der de faktisk valgte å ikke snakke sånn veldig pent stavangersk, fordi de trodde at det kom til å bli litt revy og ta deg ut av handlingen, og det ser jeg litt her at det faktisk gjør. Så jeg kunne tenkt meg at hun faktisk snakket litt bedre engelsk, for det tar meg som sagt ut av handlingen. Manuset synes jeg også ikke er helt der det skal være. Det er ikke noen konflikt her. Alt går liksom bare på skinne for Sonja. Selv om hun er narsissist og skyver folk fra seg, så går liksom alt bare helt fint. Når det virkelig begynner å bli bra, da er vi kommet sånn ca. 70% ut i filmen, og det er jo alt for sent. Frem til det så er det jo bare en fortelling om hvem Sonja var, hvem broren var, hva hun gjorde, og hvor hun reiste og de tingene der. Alt går rett og slett på skinne for lenge, og jeg kjeder meg litt. I tillegg så er Sonja ganske usympatisk menneske i denne filmen, og det er nok et valg de har tatt. Og det var jo nok også, men det gjør at jeg klarer liksom ikke synes det er interessant. En ting er jo likende, men jeg synes ikke det er noe interessant, som sagt, før i slutten, når det begynner å virkelig gå galt, da. Og det er jo det er sånn det har blitt. Vi vil jo helst se at ting går galt. Og så synes jeg det er en rare ting, og det er rollevalget til Pål Sverre Hagen. Han spiller da Nils Onstad. Men når jeg ser han, så tenker jeg bare Thor Heyerdahl og Kon-Tiki. For han har de samme klær nå,
og det er sånn noenlunde fra samme tidsepoken. Og det synes jeg ikke helt fungerte. Pål Sverre, jeg er veldig glad i deg, jeg er faktisk venn med deg på Facebook, og jeg har også feiret Halloween med Pål Sverre i Hollywood, der han var utkledd som Thor Heyerdahl. Og Pål Sverre, du er kanonbra, kjempegod skuespiller, så det er ikke din feil, men jeg synes jeg kunne valgt en annen skuespiller der. Kanskje Thomas Gullestad, han hadde funket, men nå er jo han over alt for tider, så han hadde nok ikke tid. I tillegg så er den historien mellom Sonja Hennie og Pål Sverre sin karakter litt lite fortalt, og den viser seg jo å være ganske interessant etter hvert, så den vil jeg sitte mer av. Pål Sverre er jeg slett for lite med. Vi får heller ikke vite om hvorfor Sonja er sånn som hun er. Det føler jeg kunne vært interessant å få sett hvordan hun ble den personen hun var, men det er veldig lite om det. Den narsissismen som hun viser her i denne filmen, den er jo ganske vanlig nå. Og det kunne vært interessant, men de hadde kanskje ikke nok research fra den tiden. Karakteren hennes får heller ikke noen gode relasjoner med de andre karakterene. Det må liksom en film ha for at den skal fungere. Men på den andre siden, Sonja hadde nok ikke noen gode relasjoner med de folk rundt seg. Og det er nok kanskje sånn som det er, og det, sånn sett så kan det jo være et ganske tøft valg de har tatt å vise henne så usympatisk, men nå er det nå en film, og du skal jo tross alt heie på en karakter, og du skal tross alt fylle med. Det er liksom ikke noen jeg heier på her i denne filmen. Til slutt, Sonja er jo en sånn ganske ok film om en meget interessant personlighet i norsk historie. Og dermed så mener jeg denne her filmen kunne vært litt mer interessant. Jeg ville sett litt mer av hvorfor hun ble sånn, relasjonene hun hadde eller ikke hadde, og det kunne gått galt litt tidligere. Og så kan vi heller sitte, for det gikk jo bra med det slutt, så kunne hun heller brukt en del av filmen på at hun bygde seg opp igjen. Men for all del, Sonja Hennie er en av de største norske stjernene ever, og det er en historie som bør fortelles, så hvis dere har lyst til å vite litt mer, så gå og se den. Og ta gjerne med bestemor, eller mor og far, for de husker sikkert Sonja Hennie og hvem det var. Så fra meg så blir det en 4 av 10. Would you like to know more? Velkommen til Skolfilmanus. Han er overbevist at alle sier, jeg elsker Skolfilmanus, men jeg...